en stor glede for oss å få lov å ønske velkommen til en ny kveld her under sommerkonferansen på Dahl Gjestegård. Vi er omtrent midt i denne sommerkonferansen, Dag Øyvind Juliussen. Og i kveld er det du som skal tale. Og jeg tenkte å spørre deg om, kan du si litt om hva som ligger på hjertet ditt til i kveld? Jeg ønsker å formidle at det jødiske folkets eksistens, Israels eksistens, handler ikke først og fremst om politikk og det vi ofte forbinder med Israel, men det handler om Guds rike. Og beskriften sier at dette folket eksisterer for hans navns skyld. Så det blir et utgangspunkt. Ja, så flott. Det skal bli veldig fint å høre deg i kveld. Og det er jeg sikker på at alle seerne her også, som følger disse sendingene, gleder seg. Og mange er med og ber for deg, og ber for denne kvelden. Vær med og ber for denne kvelden. Så Guds profetiske ord og salvelse flyter. Det er jo veldig viktig. Og her har vi det fint. Og jeg vil si allerede nå at ja, det er jo fullpakket dag i morgen også, Dag Øyvind. Det er det. Klokken 10 så er det Martin Gelein som preker her. Målmøte med lovsang og forkynnelse. Og det er seminar klokken 12 med tidligere advokat Ragnar Hatlem. Og på kvelden klokken 7 så er det festmøte med Jørgen Bühler, IKAIs leder i Jerusalem. Og dette er jo åpne møter. Ja, alt sammen. Folk kan bare komme, du kan bare komme. Og dere som familie, for familie også, for her er det noen som får barn. Ja, IKAI Kids, fra klokken 10 til 1 hver dag, så er det masse moro som skjer, men ikke bare moro, men barna får noe. Ja. Men Dag Øyvind Juliussen, stå litt til sammen med meg her nå, før vi setter over i møte. Fordi det er slik at i dag så er det, har det vært begravelse til Gunnar Enok Nilsen i Philadelphia-kirken i Drammen. Og vi vet at Gunnar Enok, han var jo en sendepartner ved New Life Mission her på Visjon Norge i en rekke år. Og vi tenker på familien, Gunnil og barna, den store familien. Og vi ønsker bare å lyse Guds fred og velsignelse over Gunnar Enoks gode minne. Og så tror vi, og så vet vi at Herren vil ta seg av hans familie. Det var fint å kunne si dere. Nå setter vi over til lovsangen. Sorg og glede følges gjerne med hverandre, Dag Øyvind. Vi setter over til møtesalen. Skal vi få litt lyd på? Der kom den. Er det ikke herlig å komme til en fest? Ja, det har vært en applaus. Og vi har hatt noen fantastiske møter, og nå kjenner vi det bare stiger. Guds herlighet er her, og Guds nærvær. Så det er fantastisk, og så fint å se at det er så mange i kveld. Du skal få lov til å sette deg, og vi har mange forskjellige innslag i kveld, og vi skal introdusere dem litt etter litt. Men skal vi bare be for kvelden? Dette er en herlig kveld hvor Gud vil tale til deg, og han vil betjene med det du trenger i ditt liv. Og vi bare sier velkommen til de som sitter hjemme også, som følger sendingen fra stua si. Vær med oss, og du er hjertelig velkommen til å kjenne at du er en del av det som skjer på Dahl Gjestegård. Så vi takker deg, priser deg, Jesus. Takk for at vi får komme inn for deg også i kveld. Takk for at du har en åpen favn for oss alle sammen. Vi kan komme akkurat slik vi er. Takk for din kjærlighet, takk for din omsorg, takk for frelsen, takk for friheten gjennom det du gjorde på korset, Jesus. Og vi gir deg ære, vi løfter opp ditt navn. Og vi takker deg for at du brøt forbannelsen en gang for alle på korset. Du kjøpte oss fri med ditt eget blod, og vi takker deg for det. Priser deg, Jesus. Vi lover deg, og ditt navn det står i all evighet. Halleluja. Og jeg bare ber din herlighet over det her møtet i kveld. Og takk, Hellige Ånd. Du er her, og du møter behovene i kveld. Og vi er så takknemlige for at vi får være sammen, og vi får være en del av Guds rike. Takk, Herre. Amen. Å, det er godt å være sammen med dere. Og
Nå skal vi ønske velkommen to som har jobbet med en podcast. Det Maria Torgussen som skal komme opp, og så det Martin Gelein. Vær så god, klapp for dem! Helgerud måtte jeg ta med oss, og Maria, du har jo to navn. Vær så god. Det mange navn. Kjempegøy å være her. Ja. Og å jobbe i IKAI, det veldig morsomt. Det fantastisk. Og vi, jeg og Martin, vi har jobbet sammen i IKAI nå i ett år. Og Dag Øyvind hadde en skikkelig god idé. Og det var at vi må ha en podcast. Og jeg og Martin har ikke gjort podcast før, men nå har vi gjort mange episoder. Og Joel, som bak der, dere kan snu dere og vinke til Joel. Han elsker oppmerksomhet. Han har gjort en skikkelig god jobb med alt det visuelle. Og podcast, det gøy. Vi har, den heter Forstå Israel. Ja, vi trenger å forstå det her med Israel, og vi som her, vi forstår jo det med Israel. Men det også mange som ikke gjør det. Og liksom tanken bak podcasten, det å nå ut til de som ikke forstår det så godt på en moderne måte og på et ikke så høyt nivå. Og særlig da til yngre mennesker. Selv om jeg ikke så ung lenger, så jo Maria veldig ung. Martin løver på meg at jeg ja, ung. Ja, det det. Og det så morsomt, for når vi snakker om å nå ut til yngre mennesker med budskapet om Israel, så snakker vi fra 50 og nedover. Ja, hvem 50 og nedover her i dag? 50 år og nedover. Yes, I see your hand, I see your hand. Det bra. Men vi gleder oss over... Altså, vi har et håp og en vision om at det skal bli mange flere som griper Halleluja. Dette budskapet om Israel. Skal vi se et klipp? Ja. Fordi vi filmer den, skjønner du, og da det på YouTube som du kan se episodene, i tillegg til at du kan høre Forstå Israel på Spotify og Apple Pod. Ja, det litt tullete også. Ja. Men vi har rett og slett i sesong 2, som vi ferdige med nå, der har vi gått igjennom Bibelen, altså Guds frelsesplan og Israels rolle i Guds frelsesplan. Og da må jeg si at jeg har lært utrolig mye. Selv om jeg pastordatter og har vokst opp i et kristent hjem og lest en del i Bibelen, så har jeg lært veldig, veldig mye. Ja, vi har gått helt fra Edens hage, fra de første løftene om en kommende Messias, og helt inn i det Nye Testamentet, og langt det som ligger foran, og som vi ser frem til. Så det har vært en spennende reise, og Maria med her får gått oss litt sammen. Vi har ingen av oss har gjort det før, og det vi stotter og tuller litt av og til. Og hva det du kalte Israel for Guds hjertesten? Det var ikke så stor bom, men vi vet jo at... Det kunne vært verre, det kunne vært nyresten. Det kunne vært verre. Og vi har fått noen innspill fra publikum og sånn, noe som har vært kritikkverdig og sånn, som vi har tatt i etterretning. Men vi føler oss fram, og synes det veldig spennende å nå nye mennesker med det som har med Israel å gjøre. For jeg vet at det kommer til å prege kristenheten både i Norge og i verden i mange år fremover. Og vi begynner å få litt tilbakemeldinger fra unge mennesker som hører på. Og jeg møtte en nå i mai som sa at hun har vokst opp i et kristent hjem, hun midten av 20-årene. Du, nå må de. Og så sa hun at jeg har aldri hørt budskapet om Israel, selv om hun vokste opp i et kristent hjem. Men hun hadde besteforeldre som var veldig opptatt av Israel, men hennes foreldre, de var ikke noe opptatt av Israel. Og så har de ikke videreført det. Så vi på en måte mangler en generasjon her. Og jeg tror virkelig at dette her en sånn gudgitt idé. Vi på en måte følger en trend, for det mange som har podcaster, men vi der hvor det veldig lett å få informasjon nå. Og Gud med oss i denne podcasten her. Og nå kommer det en sesong 3. Ja, nå kommer det en sesong 3, og det veldig spennende. Og vi trenger jo ikke å lure på om vi klarer å nå ut med det budskapet, for det kommer Gud til å klare. Vi sitter her fordi at Gud har klart å nå ut med det budskapet fra den boka, og han kommer til å nå en ny generasjon. Når vi ser fra det sendt nå med 10 000 ungdommer som samlet, så vet vi hva som ligger foran.
Og vi gleder oss til sesong 3. Da skal vi ha med gjester I studio, både fra israelske gjester, messianske jøder, arabiske jøder, holdt jeg på å si, arabiske kristne, israelere, og norske gjester. Så det blir veldig spennende. Så vi anbefaler denne podcasten, og håper at du vil være med og spre ordet om den. Kanskje du tenker akkurat nå på noen? Send informasjon til dem. Du kan gå inn på YouTube, dele linken, sende Spotify-link eller Apple Podcast-link, eller bare informere dem. Og så vi på Instagram, for dere som det, under Forstå Israel. Ja, og vær med og be for oss. Yes. Vi så takknemlige, Maria, med for å få lov å være med. For Dag Øyvind og Ingun, som har vært så hjertelig mot oss og gitt oss muligheten. Og vi har så forventning til at vi skal få lov å nå nye norske generasjoner med det som har med Israel å gjøre. Så vær med og be for oss. Mm. Yes, takk. Yes. Takk. Kjempefint, Maria og Martin. Vi så takknemlige for den jobben dere gjør. Og vi tror virkelig at det Guds ånd som taler til sin menighet I våre dager om disse tingene. Så det ikke vi som pusher fram nå, men vi får bare gå I den strømmen som han leder oss til. Halleluja, det har du helt rett I. Nå det veldig, vi veldig takknemlige for at disse dagene her så har vi med noen gode venner fra Pakistan. Det Jasmin og Markus Fida. Please stand up, friends. Gi dem en skikkelig applaus. Please stand up. And Markus. Vi ønsker bare å høre litt fra det fantastiske arbeidet som Markus Fida står I og leder I Pakistan. We just want to hear from the ministry and the work you are leading in Pakistan. Please share with us. Yes, okay. It's a privilege to tell that what God is doing in Pakistan. Det et privilegium å fortelle hva Gud gjør I Pakistan. And first of all, I would like to tell you that I love Norway and I love you all. Og først av alt så vil jeg fortelle at jeg elsker Norge og jeg elsker dere alle sammen. Norway is my second home country. Norge mitt andre hjemland. So I am serving the Lord since 1973. 73. Okay, jeg har tjent Herren siden 1973. So I got married with my wife Yasmin Fida 1980. Okay, og jeg ble gift med min kone Yasmina I 1980. So God used me to church planting, for church planting. Ja, og Gud har brukt meg for menighetsplanting. And by the grace of God, right now 955 churches in my network all over Pakistan. 955. Wow. Og ved Guds nåde så har vi nå plantet og nå 955 menigheter I det nettverket som jeg leder. Wow. Wow. I Pakistan. So we are running a seminary where people are getting courses from certificate to doctor of theology. Og vi har seminarer hvor vi underviser kristne og gir dem sertifikater opp til doktorgrad. So we have 9 branches all over Pakistan with my Bible school, 9 branches. Okay, og vi har 9 avdelinger med bibelskoler spredt ut over Pakistan. And when we have a graduation, just one place, all branches, students come there. Okay, og når vi har årsavslutning, graduations, så kommer alle avdelingene sammen. So every year 250 people are graduating from my seminary.
Og hvert eneste år så uteksaminerer vi 250 elever fra disse bibelskolene og seminarene. So we are making disciple of Jesus Christ in Pakistan. Så vi gjør disipler av mennesker, eller disipler av Jesus I Pakistan. And we are running also Christian music college. Og vi har også et kristen musikk-college. And we have three branches of music college. Og vi har tre avdelinger I dette music eller musikk college. Yeah. So every year 80 to 90 students are graduating through our music college. Og hvert eneste år så det mellom 82 og 90 som går gjennom dette musikk denne musikkutdannelsen. And men and women are getting learning how to sing, how to worship, how to play. Og menn og kvinner de lærer hvordan de skal synge, hvordan de skal lovprise og spille. And by the grace of God, we are running 7-star Christian TV there. Og ved Guds nåde så driver vi også 7-star TV-stasjon. So that's TV is running in a million all over Pakistan with the good news of Jesus. Og vi bringer budskapet om Jesus, det gode budskapet ut til hele Pakistan. So we give all glory to Lord. Så vi gir all ære til Herren. So God also gifted me to write songs, composed song, and sing song. Og Gud har også gitt meg en gave til å komponere sanger og synge sanger. So I have written around about 600 worship songs. Jeg har skrevet omkring 600 lovsanger. And many Bollywood, they know Bollywood, yeah, they. Bollywood, yeah. Yeah, Bollywood singer, they sang my worship song. Og mange Bollywood-stjerner I Pakistan synger mine lovsanger. So in the whole country, they are using in churches and crusade and in a conference. A gospel song which I wrote by the grace of God. Ved Guds nåde så synges disse sangene rundt I menighetene, I konserter og I lovsangskonferanser. Yeah. So please remember us in your prayer. Så vær så snill og husk på oss I dine bønner. God bless you. Gud velsigne dere. Thank you. For et fantastisk vitnesbyrd og hva Gud kan gjøre. Ja, da går vi litt ut fra møtet. Det en flott kveld her på Dal Gjestegård også I kveld, Martin. Ja, fantastisk. Det så sterkt å være. Jeg kjenner en hellig ånds atmosfære I møtene, så det jeg bare anbefaler. Ja, og inne I møtesalen nå så foregår det offring. For det handler om også for IKAI å sørge for sine kostnader for denne sommerkonferansen. Men da det også slik at vi I TV-Visjon Norge, vi har jo et crew her, et opplegg her, som har en kostnad på nærmere 300 000. Men det betyr jo så veldig mye for oss å få lov å være her og formidle IKAIs, om jeg skal si, Martin, budskap. Du jo en del av IKAI-staben. Mm. Ja, vi så takknemlige for det samarbeidet vi har ved TV-Visjon Norge. Også uavhengig av IKAI, så jo TV-Visjon Norge noe kirkehistorie I vår tid. Og jeg har vokst opp med min mormor som støttet tre organisasjoner spesielt. Det var Visjon Norge, og så var det Norge I dag og IKAI. Ja. Og jeg så glad for at nå har jeg fått lov å være med på å være med på alle de tre aktørene. Ja. Så vi Takk og Gud for Visjon Norge for denne muligheten til å nå lenger ut med budskapet. Ja, så flott. Og da legges det ut på skjermen nå både VIPS og SMS og telefonnummer. Og VIPS-nummeret vårt det 22 10 10. Og SMS-en kodord Visjon til 22 10. Og det beløp som du vil
så in I kväll och så sitter den på telefonnummer eller på telefonen I vart fall 32 21 13 13 ikväll. Vill det vara med och sörge för denna konferensen? Vi har utmaningar I Vision Norge, det vet det. Och så kan du vara med och avhjälpa med oss så in och välsigne sommarkonferensen ut på lufta I inte bara I Norge men I Skandinavien. Ja, långt utöver Martin. Ja, det är ju fantastisk möjlighet. Vi har samlat en god flock här, men nu kan vi ju nå ut till tusenvis av människor. Ja. Med inte bara budskap om Israel, men centralt I det här är ju evangeliet och det kommer tydligt fram I all förkynnelsen här att det är Jesus det handlar om. Amen. Så nu når vi till tusener, hundratusener ja. Här fra Dal Gjestegård, og det vi uendelig takknemlige for. Så vær med å gi, vær med å støtte opp om IKAI og TV-show Norge, så Gud velsigne deg rikelig tilbake. Ja, så flott. Og I kveld det Dag Øyvind Juliussen som hovedtaler I møte vårt, får jeg si, Martin. Men I den siste timen av disse tre vi har I kveld, så har du en studiosetting hvor du programleder og har dine gjester. Ja, takk for muligheten. Da skal jeg debutere som programleder. Og jeg har med meg Fikstvedt, Sven Egil Fikstvedt, og Ragnar Hatlem, som med I forkynnerteamet til IKAI, og ekteparet Valvik, som skal være med I slutten av sendingen. Så det gleder vi oss veldig til. Så fint, altså. Og jeg sa jo at det var første gangen du liksom har vært programleder på... Yes. Ja, men du kjenner dette mediet godt, du. Så det skal blir, gå bra. Det blir så bra. Yes. Og vi jo så takknemlige I Vision Norge at vi får lov å være sammen med dere I IKAI. Mm. Det et privilegium. Og en av våre søyler, det handler jo om Israel, ikke sant? Mm. Og dere en sterk formidler av sannheten omkring dette lille landet som ikke så mye større enn Hedemark fylke, hvor det en enorm åndskamp og hvor det krefter som vil rive dette landet i sund. Men I kveld kan dere være med å så inn, hjelpe oss til å nå ut med sannheten om Israel. Ja, det sant. Ja. Jeg kjenner vi har samme hjertearme, og jeg kjenner det med Jan Hanvold og alle dere I Vision Norge, og vi med å be for dere og velsigne dere. Og vi glad for oss å sammen nettopp I det her store profetiske oppdraget om velsigne de jødiske folk og Israel. For nå kommer jødene til tro som for første gang på 2000 år, så det en vekkelse blant de jødiske folk. Og vi vet hva det vil føre til. Hele Israel blir frelst, og Jesus har kommet tilbake. Så nå vi I innspurten, og det fryder vi oss å få så sammen Vision Norge om. Ja. Og dere jo en stab, du kan jo si litt om det, Martin. Ja, vi fem fulltidsansatte her I Norge, og det jo en av 90 avdelinger. Vi I 90 land, og vi har hovedkontoret I Jerusalem selvfølgelig, I ambassaden, og jeg kom akkurat derfra nå. Og det så spennende å høre om hvordan arbeidet vokser internasjonalt og vokser I Israel, og hvordan vi når langt inn I Knesset, og inn I den messianske bevegelsen, og til arabiske kristne, over hele Israel. Ja. Så det virkelig en god jord å så inn I. Ja. Så jeg glad for at sms og vips og telefonnummer ligger ute for deg nå, og vil også ligge litt ute når lovsangen starter inne I salen. Men du har jo nettopp kommet fra Jerusalem, sikkert. Du har vært der også. Ja, jeg har vært I Jerusalem med familien, så jeg har akkurat kommet hjem. Jeg sov noen få timer, så det har vært en fantastisk tur, og det stort å se hvordan det skyter opp bygget over hele Israel. Nå har de tatt imot 30 000 jødiske flyktninger fra Ukraina, Russland, Moldova og Hviterussland etter krigsutbruddet I Ukraina. Og de skal logeres inn på hotell og videre ut I kommunene, og det skal bygges boliger. Og det arbeidet får IKAI lov å være med på. Ja. Så det vi takknemlige for, og det dere giverne der ute, akkurat som Vision Norge, som med på å bære det her arbeidet, og fullføre den planen som Gud har, både for menigheten og for Israel. Amen. Og Martin, Herren har ledet deg inn I IKAI og dette arbeidet. Hvordan gjorde han det? Nei, det var en lang reise. Ja. Jeg ble jo frelst for 22 år siden, fra rus og... et forferdelig vanskelig situasjon som jeg fant meg, og Jesus løste meg ut, og jeg fikk dette her med Israel I hjertet helt fra begynnelsen, for jeg leste Bibelen, og så jeg det at den Gud som var nådig mot Israel, som var trofast mot Israel, som sa at de løftene stod fast, som sa at han elsket Israel med en evig kjærlighet, det var jo min Gud, det var meg Gud elsket med en evig kjærlighet, det var de løftene stod fast. Og det ble min inngang til det med Israel å gjøre, I tillegg til at min mor og min bestemor israelsvenner. Ja.
Og så har jeg gått med det I hjertet mitt da, I 22 år, helt til Dag Øyvind Juliussen ringte, og så sa han at spurte meg om jeg ville være med på laget. Så det var, da slapp jeg alt det jeg hadde I hendene, og så nå det all in for Israel. Så flott, Martin. Du der du skal være, vet du. Mm. Herren har satt deg der, ikke bare mennesker. Halleluja. Og det det som så godt når vi ikke opplever Guds kall. Ja, det det. Det ikke bare mennesker som kaller, men Herren. Det han først og fremst. Ja, det sant. Ja. Jeg har lyst til å oppmuntre deg der hjemme. Sånn som jeg gikk, Moses gikk jo I 40 år, jeg gikk I 22. Ja. For å gå med noe I hjertet, og det litt rart å gå sånn alene med et kall og lure på det, og ingen dører som åpner seg. Nei. Og så plutselig så åpner seg noe allikevel. Så Gud har en vei, og han trofast I det han har lovet også for deg. Så vi skal holde fast ved det, og så skal vi få lov å prise han når bønnesvaret kommer. Amen. Og da det jo så slik da, og det har vi sagt allerede I kveld også, at I morgen fortsetter det med møte klokken 10, seminar klokken 11, og det møte igjen her klokken 19 I morgen kveld, som går på TV klokken 20, og du velkommen hit, dere velkommen hit, det herlig å være her, det et herlig fellesskap, og på søndag formiddag det finalmøte klokken 11. Gud vil signe dere til å være med og så inn I dette spesielle prosjektet I Visjon Norge I kveld. Så vi bare lar telefonnummer, VIPs og sms ligge ute, og så setter vi over til lovsangen I storsalen og etter hvert forkynnelsen, hvor Dag Øyvind Juliussen skal tale. Vi tilber deg, Herre. Vi ærer deg, Herre Jesus. Skal vi reise oss opp alle sammen? La oss løfte opp hendene våre. Paulus sier at jeg vil at på et hvert sted at det skal være menn som løfter hellige hender. På et hvert sted. Og det noe vi har grunn til å løfte hendene for, så det han. Så la oss bare tilbe. La oss bare takke han der du står. Og gi han fra takken av ditt hjerte. Han som ga sitt liv for deg. Han som døde og stod opp for deg. Han som ga deg evig liv. Han som fridde deg ut fra mørkets makt og satte deg over I sin elskede sønns rike. Og han som reiste deg opp fra dødens vold og ga deg liv. Og vi tilber deg, Herre. Vi tilber deg, Herre Jesus. Vi ærer deg, Herre. Lovet være deg, Herre Jesus. Og vi gir ditt navn ære og makt her I kveld. Og ut I de tusen hjem, så gir vi ditt navn ære og makt, Jesus. Makt til å gjøre din vilje, Herre. Makt til å helbrede. Makt til å frelse. Makt til å forvandle og åpenbare, Herre. Og vi tilber deg, Herre. Vi tilber deg, Herre Jesus. Ære være deg, Herre. Vi takker deg, gode far I himmelen. Takk at du her I kveld. Takk at du åpner skriftene for oss. Takk at du taler til oss I kveld, Herre. Og vi ber, komme ditt rike. Og skje din vilje, Herre. I Jesu navn. Og alt folket sa? Amen. Amen. Hils på sidemann. Si noe hyggelig også. Vær så god sitt. Takk, Jesus. Tusen takk, lovsangere. Vi gir dem en liten takk, eller en stor takk. Det så fantastisk å komme sammen med Guds folk og ære kongenes konge. Du skjønner at det det her vi skapt til, venner. Hvis du tenker, ja, men det var litt mye sanger I dag. Vent til du kommer til himmelen. Der det ingen ende på lovsangen. Den pågår hele tiden. Det står at det stille I en halvtime. That's all I evigheten. Og jeg tror oppriktig, kjære venner, at Gud vil ta oss som Kristi kropp I Norge ut på dypere vann når det gjelder lovprisning og tilbedelse. Du trenger ikke å si amen, for det sa du ikke. Men jeg tror oppriktig det.
Og så tenker du, ja, men vi nordmenn, så vi ikke så, vi priser ikke Gud så høyt. Vi nordmenn. Vet du hva? Det der bare tull. Gå på en norsk fotballkamp og se nordmenn prise en fotball. Da tenker jeg, hvordan skulle det ikke være i den levende Guds menighet? Jeg har bare lyst til å lese fra andre krønikebok, kapittel 5. Der hvor tempelet blir innviet etter at Salomo hadde fullført å bygge tempelet. Og det står i vers 11 og utover. Så gikk prestene ut av helligdommen, for alle prestene som var der hadde helliget seg, uansett hvilken avdeling de hørte til. Og alle levitsangerne, både Asaf, Heman og Jedutun, med sønner og brødre, sto der på østsiden av alteret. Kredilin, det er et bilde på hellighet, med cymbaler, harper og lyrer. Og sammen med dem, hør nå, 120 prester som blåste i trompeter. På samme tid stemte trompetblåserne og sangerne unisont. Hvorfor? For å takke og love Herren til lyden av trompeter, cymbaler og andre musikkinstrumenter. De lovet Herren, og så sa de, for han er god, evig varer hans miskunn. Og så står det, da ble tempelet, Herrens hus, fylt av en sky. Prestene kunne ikke stå og gjøre tjeneste på grunn av skyen. For Herrens herlighet fylte Guds hus. Og er det noe vi behøver i dag, venner, så er det at Guds herlighet kommer iblant oss. Det er bare å ta en kikk omkring oss i landet vårt, så forstår vi behøver Gud. Uansett hvordan vi skriker og roper på Facebook, så behøver vi Gud iblant oss. Og det eneste som kan forandre og forvandle det landet her, det er en menighet som lovpriser Jesus, som opphøyer han frimodig, og som forkynner hans ord med frimodighet. Det finnes ikke noe annet håp. Det er derfor Jesus sier, dere er verdens lys. Vi er verdens lys. Og vi har jo en sånn vane her i Kristen-Norge for å si at, nei, men jeg er jo ingenting. Nei, jeg får ikke til noen ting. Og så tenker vi at det er vakkert, og det er ydmykt. Det er det ikke. For det er ikke i tråd med boka. For boka sier at vi er nye skapninger i Kristus Jesus. Og han har reist opp sin menighet som en sannhetens støtte og grunnvoll. Det er ikke tid for å bøye nakken. Det er tid for å reise hodet. Ja, ikke i hovmod og arroganse sånn her. Nei, men i frimodig tillit. For at han som har kalt oss, han er med alle dager. Inntil verdens ende og alle slags dager. Vår menighet må reise seg i landet vårt. Og en viktig side av det er lovsangen, lovprisningen til kongenes konge. Og det er ikke tilfeldig at dette står beskrevet. At når herligheten kom, så var det noe som skjedde forut. Og det var at prestene, og det var høylytt. Du må ikke tro at de blåste trompeter stille. Det går ikke an. Prøv selv. Det går ikke. Du må blåse av all din kraft. Jeg har prøvd selv. Og så skal vi ikke karikere noe rundt det, men det er noe i det her som vi som Kristi kropp må ta tak i landet vårt. Jeg har vært i Afrika og prekt en rekke ganger. Der har de det. Det er en frimodighet. Ja, men det er afrikanere. Det er broren din og søstra di. Det er det som er saken. Der har de grepet denne frimodigheten i å lovprise han som er kongenes konge. Og så tenker jeg på hvor utrolig mye godt vi har fått erfare gjennom Jesus Kristus. Bare det at vi bor i et land som Norge. Jeg skal si deg en ting. Det er mange mennesker rundt omkring i verden. Hvis de hadde sittet ved frokostbordet ditt, så hadde de trodd de var kommet til himmelen. Ja, nå overdriver du. Vel, det er en virkelighet som du lever i, som mange deler av verdens befolkning aldri
har fått oppleve. Så det noen av oss her i verden som trenger å prise Gud, eller har grunn til å prise Gud og være takknemlig, så det Kristen-Norge. Halleluja. Ja, men må du være så høylytt da? Jeg kan ikke la være. Og hvis du leser i salmene, David, han var et forbilde i det å prise Gud. Han demonstrerte for Guds rike, ikke bare den gangen i seg, men for oss i dag. Denne helhjertetheten, denne frimodigheten, hvor han sier, kom inn for hans porter med takkesang og jubel. Det står det. Med jubel og takkesang. Det malen som Bibelen gir oss. Du bør jo ikke være så trist over det. Jeg tror oppriktig, Gud vil ta oss videre. Og da snakker jeg ikke om sangform. Jeg snakker ikke om den sangen, eller sånn. La oss legge det bak. Men hjertets takk som kommer ut. Derek Prince, han sa det i en av sine undervisninger. Han sa det, jeg har gått gjennom skriften, sa han. Og hver gang Gud lovprises, så kroppen med, sier han. Hver gang Gud lovprises, så kroppen med. Enten så løfter man hendene, eller så bøyer man kne, eller så er det dans. Alle disse ulike uttrykkene. Men som han sa, hver gang det snakker om lovprisning, les i salmene, så kroppen med. Hvorfor kroppen med? For kroppen tempelet for den hellige ånden. Halleluja. Kan du få et ørlite amen? Ok, det ligger meg litt på hjertet det her, så nå tok jeg anledning å dele litt om det her. Charles Spurgeon, som kalt for predikantenes fyrste, han prekte i Metropolitan Tabernacle i Newington i 1864. Det var mange år før jødene fikk sitt land tilbake i 1948. Og der sier han at, jeg tror ikke, sier han, jeg tror ikke vi tilstrekkelig forstår viktigheten av jødenes gjenopprettelse. Vi tenker ikke nok på det, sa Spurgeon på 1800-tallet, før Israel ble gjenopprettet. Og det er jo litt artig at han sier det til Kristi kropp i England. Vi tenker ikke nok på det. Og det er jo nesten sånn at han kunne sagt det her i dag, i våre menigheter rundt omkring i landet vårt. Vi tenker ikke nok på det. Og hva er det dette med Israel, dypest sett, og egentlig handler om? Hva er det liksom, hva er kjernen? Hva er hensikten? Eller la meg si, hvorfor dette jødiske folket og dette landet Israel? Hva er det som satt i meg her? Mia Olsen satt i meg her nede på vår åpne dag på lokal i dag. Så sa hun, Gud har utvalgt et land, han har utvalgt et folk, og han har utvalgt en by. Og hva er det dette handler om? Hvis vi går til Apostlenes gjerninger og kapittel 15, så leser vi om det store apostelmøtet i Jerusalem. Det som dette kapittelet handler om, det er at det var kommet noen fra Jerusalem og begynte å preke til hedningene om hvordan de skulle følge lovens ulike forskrifter og så videre. Og det behandler de i Apostlenes gjerninger, kapittel 15. Det er en preken i seg selv og et viktig budskap, slik at vi ikke ender i Galaterbrevet under lovens åk, men at vi vandrer i ånden og fullfører loven. Men det er en annen side. Men her sier altså Jakob i Apostlenes gjerninger, kapittel 15 og vers 13, så sier han, da de var ferdige med å tale, grep Jakob ordet og sa, brødre, hør på meg. Simeon, altså Peter, har forklart hvordan Gud for lenge siden sørget for å vinne seg et folk ut av hedningene for sitt navn. Så fortsetter han, og så sier han, og dette stemmer med profetenes ord, slik det står skrevet, deretter vil jeg komme tilbake og gjenreise Davids falne hytte. Den som er revet ned skal jeg bygge opp.
Jeg reiser dem på ny for at resten av menneskene skal søke Herren, alle folkeslag som navnet mitt nevnt over. Og det tre viktige punkter her i det han sier her. Det handler om Gud og hans navn. Det handler om et folk. Og så handler det om alle jordens folk. Det handler om Gud. Det handler om et folk. Og det handler om alle verdens folk. Det et budskap i det her. Og jeg tenker det Jakob sier her, at Gud for lenge siden sørget for å vinne seg et folk av hedninger for sitt navn. Vet du hva? Det svaret på spørsmålet, hvorfor Israel? Det folket eksisterer gjennom årtusener for hans navn. I en verden som ligger i det onde, i en verden som fortapt, så vil Gud åpenbare seg, og han vil gjennomføre sin vilje til en fortapt menneskeslekt. Ikke bare for menneskehetens skyld, men for sitt eget navns skyld. Hvis du vil forstå Israel, så må vi forstå det i lys av dette perspektivet. Det umulig å forstå Israel og jødefolket ut fra politiske perspektiver. Det umulig å forstå dette folkets historie ut fra rasjonelle forklaringer. Det går ikke, for egentlig deres historie irrasjonell. Den overnaturlig. Men i det øyeblikket vi griper det, som Jakob sier her, de eksisterer for hans navns skyld. Ja, da det en hel del brikker som faller på plass. Og hvis vi som Kristi kropp, hvis vi som menighet i dag i 2022 kan gripe dette budskapet, at denne nasjonen Israel, dette folket Israel, det handler først og fremst om Gud selv og navnet Jesus. I profeten Esekiel, kapittel 36, så ser vi at profeten på samme linje som apostelen Jakob. Og i Esekiel kapittel 36, som jeg ofte siterer, så står det i vers 22. Derfor skal du si til Israels hus, så sier Herren Gud, jeg griper ikke inn for deres skyld, Israels hus. Ja, hvorfor gjør han det da? Men for mitt hellige navns skyld. Ja, men det forandrer jo alt. Det Gud gjør med dette folket, det gjør han for sitt eget navns skyld, står det. Selvfølgelig elsker han den. Selvfølgelig velsigner han dem og vil dem godt. Men den store hensikten er at Guds navn, at navnet Jesus, skal opphøyes og æres blant menneskene. Så står det, men for mitt hellige navns skyld, det som dere har vanhelget blant folkeslagene dere kom til, jeg vil helge mitt store navn, som vanhelget blant folkeslagene, det som dere vanhelget blant dem. Og så står det, folkeslagene skal kjenne at jeg Herren, sier Herren Gud, når jeg gjennom dere viser meg hellig for øynene på dem. Og så forklarer han hva han gjør. Jeg henter dere fra folkeslagene, samler dere fra alle landene, og jeg fører dere hjem til deres eget land. Det hva Gud gjør i våre dager. Han har gjort dette siden slutten av 1800-tallet. Og fortsatt det millioner av jøder igjen i USA. 500,000-600,000 jøder i Frankrike. 100,000 millioner av jøder som lever i diasporan. Men Gud sier han skal hente dem hjem. Og så står det så fantastisk videre. Jeg stenker rent vann på dere, så dere blir rene. Jeg renser dere fra all urenhet og fra alle avgudene. Jeg gir dere et nytt hjerte, og en ny ånd gir jeg inne i dere. Jeg tar ut steinhjertet av kroppen deres, og gir dere et kjøtthjerte i stedet. Jeg gir min ånd i dere, og gjør at dere følger forskriftene mine, holder lovene mine, og lever etter dem. Da skal dere få bo i det landet jeg ga fedrene deres. Dere skal være mitt folk, og jeg skal være deres Gud. Tenk at det som ble forkynt for 2500 år siden i profeten Esekiel,
det oppfylles i dag rett foran øynene våre. Det skjedde ikke for 1500 år siden. Det skjedde ikke for 1000 år siden. Det skjedde ikke for 500 år siden. For 300 år siden skjedde ingenting av dette. For 180 år siden skjedde det ikke. Men så de siste generasjonene, så begynte det å skje. Og hva det står? Nasjonene skal kjenne at Gud er Gud. Derfor så forstår vi at Israel er ikke tema på sidelinjen. Det ikke noe perifert. Unnskyld at jeg bruker seg i stemme. Unnskyld. Du får rekke opp hånda hvis jeg skal be for hørselen din. Jeg beklager, jeg blir så engasjert. Unnskyld. Det ikke noe perifert. Dette som har med Israel og de jødiske folk å gjøre. Det har alt å gjøre med Guds plan og Guds vilje her i verden. Og det ikke sånn at det går mot slutten, at de bare kommer hjem og så liksom, og så det slutten. Nei. Da vil Gud fullføre det verket han har begynt her i verden. Og vi som kirke, vi kommer aldri til det punktet uten at jødefolk på plass. Vi som kirke kommer aldri til det finale punktet uten at det jødiske folket på plass. Hvorfor det? Jo, fordi han har utvalgt oss begge to. Han har inngått en pakt med Abraham og det hans fysiske etterkommere, det jødiske folk. Og han har også inngått en pakt med oss gjennom den nye pakt i Jesus Kristus. Vi som mann og kone, vi hører sammen. Eller Peter sa det slik, brødre, sa han om de jødene som ikke trodde på Jesus. Brødre, sa han, vi hører sammen. Fordi i Guds store frelsesplan så virker Gud fram dette verket som hans plan og hans vilje. Det veldig lett å tenke at dette med Israel først og fremst politikk. Og hvis du følger med i mediene, så det veldig lett å bli slått av det. Det mediekamp, og det mediekrig, og det politisk boykott, og det liksom alle disse overskriftene. Og det får vi følge med på. Men jeg oppmuntrer deg, løft blikket og se forbi hva Gud gjør med dette folket. Hva Gud gjør med sin kirke globalt i våre dager. Han bringer høsten inn. Han fullfører det han en gang har begynt. Og jeg er så begeistret når jeg leser om LO som vil boykotte. Det ikke begeistret over det, altså. Men da jeg så begeistret at Gud ikke nervøs. Når Iran roper forbannelse, for det det de gjør, død over Israel, så sitter de ikke igjen på tronen i himmelen som har all makt i himmelen og på jord, og lurer på, hvordan skal dette gå? Nei, det står i skriften at han ler når folkeslagene raser mot Herrens salvede. Hvorfor det? Fordi han har gjennomført det allerede. Han har vunnet seieren på korset for 2000 år tilbake. Og ut fra den seieren opererer han her i verden. Og det altså sånn at Jesus sa, meg gitt all makt i himmel og på jord. Det var ikke en klisjé. Det det som sannheten. Men du skjønner at du ser det ikke i VG, og du ser det ikke på NRK, det kommer der, håper vi. Men du ser det først og fremst i Guds ord, i det levende ordet. Halleluja. I Apostlenes gjerning kapittel 3, Jørgen Biel var innom det tidligere i dag. I Apostlenes gjerninger kapittel 3, så taler Peter til det jødiske folk. Og det vi leser om her, det at utgangspunktet her at Peter og Johannes har gått opp til tempelet for å be. Og på veien opp til tempelet så det en lam mann som blir helbredet. Og denne lamme mannen, denne tiggeren som alle visste satt der dag ut og dag inn, han begynte nå å gå omkring og løpe omkring på tempelplassen og prise Gud. Og så står det i vers 11, Apostlenes gjerning kapittel 3. Mannen, altså den som var helbredet, eller han, holdt seg nær til Peter og Johannes, og full av undring stimlet hele folket sammen rundt dem i Salomos søylehall. Da Peter så det, begynte han å tale til folket. Og han sa, Israeliter, hvorfor dere forundret over dette? For det var bare jøder her.
Dette var ved tempelet, og det var bare jøder som hadde adgang der. Så når han taler her, så er det bare jøder som hører. Det er derfor han sier israeliter. Hvorfor er dere forundret over dette? Hvorfor stirrer dere på oss som om det var ved vår egen kraft eller fromhet som gjorde at denne mannen kan gå? Nei, Abrahams og Isaks og Jakobs Gud, våre fedres Gud, har herliggjort sin tjener Jesus. Og så slår han fast, uten å anklage dem. Så sier han, dere utleverte ham og fornektet ham for Pilatus, som hadde besluttet å gi ham fri. Dere fornektet den hellige og rettferdige og ba om å få løslatt en morder. Men livets opphavsmann drepte dere. Han som Gud reiste opp fra de døde, det er vi vitner om. Så taler han videre i vers 17. Jeg vet nok, brødre, at dere handlet i uvitenhet, akkurat som rådsherrene deres. Det er interessant. Peter er helt fri fra anklage. Han er kjemisk fri for anklage når han taler til jødene, og han sier at det var dere som korsfestet Jesus. Kirken har sagt, dere er gudemordere, og så har man forfulgt jødene. Peter sa ikke det. Peter kunne ha sagt, dere blinde. Peter sa ikke det. Peter kunne ha sagt, dere vantro. Peter sa ikke det. Han sa, og nå, brødre, vet jeg at dere gjorde det i uvitenhet, slik også deres rådsherrer gjorde. Det er et budskap til menigheten. Vi gjør som Peter. Vi vender oss til dette folket som våre brødre. Ja, men de korsfestet Jesus. Ja, det har han jo akkurat sagt. Han har forklart det. Men så går han videre og legger ut denne hendelsen. Så sier han i vers 18, men slik oppfylte Gud det han hadde latt alle profetene forkynne på forhånd, at hans Messias skulle lide. Angre derfor, og vend om så syndene deres kan bli strøket ut, da skal det komme tider med lindring fra Herren. Altså han sier, når dere vender om og blir frelst, da kommer det tider av lindring fra himmelen. Og så står det videre, og han skal sende den Messias som er bestemt for dere, Jesus. Han må være i himmelen til tiden kommer da alt blir gjenopprettet som Gud har talt om fra eldgamle dager ved sine hellige profeters munn. Og det Peter sier her, Gud er ikke ferdig med jødefolket. Det var ikke sånn at Gud handlet med jødene fram til Jesus, og så var det over. Nei, nei, nei. Her forklarer han at det kommer en dag da dere skal gjenkjenne ham. Da dere skal se at det er han som er Messias. Ja, hvordan kunne Peter si det? For det sa profetordet. Zakaria sier det kommer en dag at da skal de se opp til ham som dere har gjennomstunget. Og dere skal gråte over ham liksom en gråter over en førstefødt. Så når vi som kirke og menighet og Guds folk i dag tenker på dette med Israel, jødefolket, så la oss gå forbi det politiske. Vi kan engasjere oss politisk, og det bør vi. Vi kan engasjere oss i mediene og stoppe for dem. Det bør vi gjøre. Men la oss se det store bildet. At dette folket er det Gud som henter tilbake. Og på samme måte som Gud gjør et verk i jødefolket, i vår tid, så tror jeg også at Gud gjør et verk i sin kirke i vår tid, som handler om jødefolk og Israel. I nesten 2000 år så har kirken vært forblindet. Det er unntak, helt klart det er unntak. Men det store bildet så har kirken vært preget av antipati. Og så enda verre hat og forfølgelse. Men i dag så gjør Gud et verk midt i sin kirke. Og
Og det min bønn, og det tror jeg himmelens plan også. At i Norge så vil han vekke opp sin menighet. Ikke bare liksom Israels venner og noen foreninger, men han vekker opp sin kirke i landet vårt. Hva da? Til å elske dette folket. Til å be for dette folket. Til å trøste dette folket. Og til å vise dem et annet ansikt av Jesus. Det får vi ikke til hvis vi ignorerer denne nasjonen. En kirke som ignorerer, jeg bruker det uttrykket, en kirke som ignorerer eller overser eller ser forbi det jødiske folket, kan aldri bli en kanal for Jesu kjærlighet til dette folket. Derfor så må vi som Kristi kropp vekkes. Og jeg sier, det handler ikke først og fremst om politikk. Det handler først og fremst og aller mest om Guds rike og Guds verk. Halleluja. I skriften så leser vi om den bortkomne sønn, som jo kommer tilbake til pappaen sin. Og da er det litt rart å lese om den hjemmeværende sønnen. Han var liksom ikke begeistret når han som har vært borte kom tilbake igjen. Han var litt sånn... Og sånn kan det noen ganger også være med oss som Kristi kropp når jødefolket kommer tilbake. Tilbake til landet og videre tilbake til sin Gud og sin Messias. Da skal vi ikke stå på sidelinja og si nei, da skal vi feste. Da skal vi feire. Vi skal glede oss med dette folket. I 1980, når den internasjonale kristne ambassade i Jerusalem ble etablert, så var det en dyp skepsis mot oss som kristne. Og det er ikke underlig i helt tatt. Det var bare 35 år etter holocaust i det kristne Europa. Så det var ikke underlig i helt tatt. Og vi har en enda lengre historie som dere kjenner til. Så når vi startet arbeidet, eller det ble startet, så var det over en tøff kneik. Men det kom over. Og det brøt liksom litt igjennom når daværende statsminister kom på Løvehyttefesten. Da var det som et håndslag som åpnet en del dører. I dag, bare 40 år senere, det er ikke lenge i helt tatt, så er dette forholdet totalt forvandlet. Totalt forvandlet. For 40 år siden så var det en skepsis. I dag er det sterke bånd som bygges mellom kristne over hele verden og det jødiske folket. Når vi arrangerte vår løvehyttefest i fjor høst, som var et digitalt arrangement, så kom det hilsen fra Israels president, Israels statsminister, Israels forsvarsminister, Israels turistminister og Israels utenriksminister. Og hva sier de? Hva sier disse statslederne? De sier, thank you for the love. Takk for kjærligheten. Og det er jo litt absurd, folkens. Har du noen gang hørt Støre snakke til Sverige, svenske statsministeren? Takk for kjærligheten. Du har aldri hørt det, du kommer ikke til å høre det heller. Har du hørt den tyske statsministeren? Eller rikskansler? Takk for kjærligheten. Du hører det ikke! Men du hører det når jødenes statsledere i Israel taler til de kristne. Og vet du hva det er? Det er et moderne mirakel. Det var helt utenkelig for noen 10 år tilbake. Men det skjer i våre dager. Og det er ikke på grunn av den kristne ambassaden, eller den, eller den, eller den. Det er Gud! Det er Gud som virker dette verket fram i våre dager. Denne forsoningen, denne forbrødringen, vår Kristi kropp, bringer kjærlighet til det jødiske folket. Og det gjør vi ikke bare for at det skal være hyggelig for jødene. Det gjør vi ikke bare for at det skal være koselig. Men hvorfor gjør vi det? Fordi vi elsker dem. Vi gjør ikke dette av et misjonsprosjekt. De er vårt prosjekt. Nei, de er dette folket som har gitt oss alt fra himmelen. Frelsen kommer fra dem. Skriften kommer fra dem.
Vi har alt å takke dem for når det gjelder Guds rike. Så vi elsker dette folket. Og den kjærligheten der, den vil Gud deponere ned i sin menighet i våre dager. Og det altså ikke sånn at fordi vi kristne, så vi immune mot fiendskap mot det jødiske folket. Det viser historien oss at slik det ikke. Vi skulle gjerne håpe at fordi vi kristne, så vi gode ambassadører for dette folket. Men det ikke noe automatikk i det, skjønner du. Historien så alt for tydelig på det der. Men vi kan bli fylt med en takknemlighet. Vi kan bli fylt med en kjærlighet til dette folket i våre dager. Jeg har sagt det mange ganger før, og jeg bekjenner det offentlig igjen. Det en troens bekjennelse. Jeg tror det kommer flere hundre menigheter i landet vårt som står opp og velsigner dette folket. Jeg tror det kommer flere hundre menigheter i landet vårt hvor man begynner å vise forsamlingen på søndagsgudstjenestene, på bønnemøtene, som begynner å velsigne dette folket. Og ingen kan fortelle deg som sitter og er med å føre regnskap. Plutselig, i de siste senere tiden, så kommer det gaver inn fra menigheter vi aldri har vært i kontakt med. Hjelpe jøder hjem fra Ukraina. Hjelpe jøder hjem fra Etiopia. Hva er det der? Det er den hellige ånd. Og det her sier jeg ikke for at vi skal ha en god kollekt i morgen kveld. Men jeg tror det er noe Gud gjør i våre dager. Takk og lov. Og ikke minst så trenger vi oss, vil vi at, se at Gud når hjertene på den unge generasjonen, eller den yngre generasjonen. For mange av dem har ikke hørt undervisning. Mange av dem har ikke hørt forkynnelse om disse tingene. Og vi vet jo at troen kommer av forkynnelsen. Så hvis ikke vi forkynner, hvis ikke menighetens leder rundt omkring forkynner, eller åpner for forkynnelse, så ligger dette brakk. Og da er det andre stemmer de får høre fra samfunnet som vi lever i, som roper fryktelig høyt om denne nasjonen Israel. Men jeg tror at det Gud har begynt, det Gud har bestemt, det kommer han til å gjennomføre. Og det fryder jeg meg over. Og så får vi være med som hans medarbeidere, hver enkelt og mange andre ulike Israels arbeidere og organisasjoner, og vi velsigner dem alle sammen. Og sammen, som et legeme, får vi være med og bære fram det Gud vil gjøre med dette folket og sin menighet i våre dager. Historisk så er det sånn at Guds rike har gått fram gjennom ny, frisk åpenbaring over Guds ord. Før reformasjonen, før 1500-tallet, så hadde ikke folk en bibel. Altså, de hadde ingen kunnskap bortimot for evangeliets sannheter. Folk gikk i kirka og betalte penger for å få tilgivelse. Altså, du kan si at det er ille i dag. Det var verre da. Mye verre. Stilt. Mye verre. Så kom reformasjonen med Luther og reformatorene som sa skriften alene, troen alene, nåden alene. Og det påvirket etter hvert hele Guds rike over hele verden. Så kom metodistvekkelsen. Brødrene Wesley. Vekkelsen som skaket Storbritannia. Og det de forkynte var Guds ord. Og de forkynte helliggjørelse. Og de kom og prekte til byer og landsbyer. Og de prekte Guds krav på hvordan man skulle leve. De gjorde det. De hadde en metode, det var derfor de kalt metodistene. Det er sant? De prekte om Guds lov, om hvordan man skulle leve. Så kom det til et punkt hvor landsbyen, eller folkene, kom i syndenød. Og sa, ja, hva skal vi gjøre da? Da begynte de å preke evangeliet. Og den vekkelsen skaket hele regionen. Så kom William Booth med et hjerte for de utslåtte. Og når han kom med de prostituerte, når han kom med drankerne til Guds hus, så sa de, nei, ikke, de slipper ikke unn her, for dette er Guds hus for de hellige. Så han ble i grunn avvist. Men han ga seg ikke, for Gud hadde lagt noe i hjertet hans om å nå de utslåtte med de gode nyhetene. Og det fortelles at den dagen han ble gravlagt, så ble London sentrum avstengt.
Og fremst i katedralen satt dronningen av England. Og ved siden av henne så satt en tidligere prostituert. Helt fantastisk. Bare i hans livstid så brøt de gjennom dette budskapet om å nå de utslåtte. I dag er alle kirkesamfunn engasjert på en eller annen måte å hjelpe de fattige og de nødlidende. De som ikke har noe håp. Og så går vekkelseshistorien oppover. Sannheter i Guds ord som blir åpenbart, som på en måte har vært tilsmussa. Man har ikke sett det. Og så kommer en ny bevegelse. Og så kan vi ta punkt etter punkt med ulike kirkesamfunn. Hvordan det brakte vekkelse, og det forandret Kristi kropp. Frem til i dag på ulike områder. Når det gjelder åndsutgivelsen i Azusa Street, det var åndsutgivelse forskjellige steder. Folk ble fylt av den hellige ånd. Og så videre, før det, men ikke i stor grad. Så kom åndsutgivelsen i Azusa Street på begynnelsen av 1900-tallet. Og den vekkelsen som kom i kjølvannet av det, har spredt seg ut over hele verden. For litt over 100 år siden så var det noen få mennesker. I dag så teller de 5, 6, kanskje 700 millioner. Fantastisk. Om du ikke sier amen, så kan du jo smile. Mitt poeng her, det Gud vil, det gjør han. Ja, men vi er så dårlige. Ja, men han er god. Vi får ikke til noe, men han kan alt. Det er det som er hele poenget. Og det er ikke du og jeg som bygger menigheten, men det er han som bygger sin menighet. Halleluja! Ja, unnskyld at jeg roper så høyt. Halleluja. Og så er det altså slik at i våre dager, i 2022, nå er ikke vi ved reformasjonen, nå er vi ikke med brødrene Wesley, nå er vi ikke ved William Booth, vi er ikke ved åndsutgivelsen i Azusa Street, men nå er vi i 2022. Hva gjør Gud? Jo, nå taler han til sin menighet, han gjør mange ting med det, men han taler til sin menighet om Israel og det jødiske folket. Og han reiser opp sin menighet til å bli en kanal for han til å velsigne hans eget folk. Vekkelsen i England var slik at det var fra 1500-tallet og fremover i England, puritanerne og fremover, så var det en åpenbaring i Kristi kropp i England. De forsto at jødene var Guds folk. Charles Spurgeon, han sa, ifra den talen som jeg siterte i sted, han sa, det vil bli en innfødt regjering igjen. Det vil nok en gang bli en konkret politisk stat. En stat skal bli innlemmet, og en konge skal regjere. Israel har nå blitt fremmedgjort for sitt eget land. Hennes sønner, selv om de aldri kan glemme Palestinas hellige støv, dør i håpløs distanse fra hennes innviede kyster, sier han. Men det skal ikke bli slik for evig. For hennes sønner skal igjen glede seg i henne. Hennes land skal igjen bli kalt Beula. For som en ung mann gifter seg med en jomfru, slik skal hennes sønner gifte seg med henne. Jeg vil plassere deg i ditt eget land, er Guds løfte til dem. Det var budskapet som lød i England. Og mange av de vekkelseskristne i England på 1800-tallet, de sa også, England, eller Storbritannia, vi må hjelpe jødene å få sitt land tilbake. Og det var nøyaktig det som skjedde. Nøyaktig. Det var de vekkelseskristne i England som gjorde at staten Israel ble opprettet i 1948. Det er ikke bare noe vi sier. Israels statsminister sier det her. Han sier det at dere kristne, dere var sionister før oss jøder, sier han. Og det er helt riktig, det begynte i vekkelsen i England. Fantastisk. Fordi de vekkelseskristne i England så og forsto det jødiske folkets plass, Guds vei med dem, ut fra det profetiske ord og på det nye testamentet, så var de på banen til rett tid. De hadde rett tid. Og de ble nøkkelen til at England ble foregangslandet for at jødene skulle få sitt land tilbake. Derfor var det England som fikk Palestina-mandatet, og som var med og erklærte at dette skulle bli et hjemland for det jødiske folket. Og jeg bare tenker, halleluja. Tenk at det var vekkelseskristne, jeg kaller dem det. Fordi i resten av Europa så var det ikke sånn i stor grad. Da var det hele motsatt. Men vekkelseskristne i England ble svaret
på jødenes bønn neste år i Jerusalem. Vekkelseskristen i England ble svaret på jødenes bønner om å komme tilbake til landet som Gud en gang ga dem. Halleluja. Det var ikke majoriteten av kirken i Europa, men det var de vekkelseskristne i England som Gud brukte for at jødene skulle få landet sitt tilbake. Og jeg tror at han vil bruke oss kristne i dag også. Ikke for at de skal få landet sitt tilbake, for det har de fått, men for å hjelpe dem videre. Og hva slags videre da? Jo, vi leste her, han vil hente dem hjem til landet sitt, og så vil han utøse sin ånd over dem. Og jeg gjentar det Jørgen Bühler sa her tidligere, og som jeg sa nå i sted. Vår tjeneste er dypest sett å vise det jødiske folket et annet ansikt av Jesus enn det de har sett gjennom historien. Og hvordan gjør vi det? Ved å elske dem. Enten de er enige eller uenige. Enten de tar imot eller ikke. Så gir vi dem kjærlighet, for vi gjør dem takknemlighet til dette folket. Og jeg er overbevist at i årene som kommer, så kommer denne strømmen som vi snakker om her, av kristne fra hele verden som velsigner dette folket. Den kommer til å være forvandlende for den tiden som ligger foran for dette folket. Halleluja. Og så kommer det hele til å kulminere med det som Paulus sier i Romerne 11. Og slik skal hele Israel bli frelst. Og da blir det for alvor oppfylt det som Paulus sier. At to folk blir gjort til ett. Halleluja, i Kristus Jesus. Det er hva Gud forbereder i denne tiden. Og det kommer til å berøre hele verden. Og hvis det jeg nå sier er sant, da er det noe som berører alle lokale kirker, alle lokale bedehus i Norge. For da er det noe Gud gjør i denne tiden. Halleluja. Skal vi ta oss og be sammen? Kanskje lovsangene kan bli med fram her. Himmelske Fader, vi erkjenner, Herre, at frelsen kommer fra jødene, far. Vi erkjenner, Gud, at uten dette folket som du inngikk en pakt med, som du utvalgte, uten dette folket, så hadde vi alle vært fortapt. Og Herre, jeg bare ber om at du, eller vi ber, om at du kommer ned med en kjærlighet, at du deponerer en åpenbaring og en kjærlighet ned i kristenfolk i Norge, Herre. Ikke bare oss Israels venner, som vi kaller oss for, Herre, som vi blir kalt for, men ned i din menighet i landet vårt, far i himmelen. Og jeg tror oppriktig at det er din vilje, Gud, i himmelen. Og jeg bare ber om din vei, far. At vi skal se mange menigheter, Gud. Og vi skal slippe å vente i årevis. Vi skal se det de neste uker, måneder og år, Herre. At dører åpnes. Ikke for menneskeverk. Ikke for menneskelige meninger. Men for ditt ord, Fader. Åpenbart ved din ånd, Herre. Og det står jo at ditt ord hadde framgang og fikk stor makt, står det. Og det ber jeg om for Norge i våre dager i Jesu navn. Vi ber, Herre, at du skal vekke opp din menighet på dette området, far. Vi klarer ikke det. Vi får ikke til det. Men du, Hellige Ånd, du vil virke fram dette, Herre. I Jesu navn. Og alle sammen sa halleluja. Nå skal vi ta oss tid til å betjene og be for ulike behov. Det er altså ikke sånn at når vi preker om Israel, så kan vi bare preke om Israel. Nei, Israel er en del av evangeliet. Og det er jo fordi at frelsen kommer fra. Jeg var og prekte i en menighet her på Østlandet for noen få måneder tilbake. Og i det jeg skulle gå på scenen, eller jeg gikk på scenen og skulle til å preke, så bare kom det for meg, og jeg spurte, er det noen som har magesmerter i salen her? Løft opp panna, så skal vi be for det. Så var det flere som lakket opp panna. Og så gikk vi inn i forkynnelsen. Og så gikk det en tid, så fikk jeg en melding på Messenger. Og da viste det seg at det var en dame som satt ned i salen der.
Hun hadde vært plaget av magesår i flere år. Og denne dagen så hadde hun så store smerter. Så hun sa det at hun gikk til kirka på trass. Men hun hadde så vondt, så hun ropte til Gud inni seg før talen. Og så ba hun, kjære Gud, jeg orker ikke å vente med å få forbønn til etter talen. Og da sier jeg, er det noe som har vondt i magen? Og hun blir momentant helbredet. Og jeg fikk en liten rapport her for en tid siden. Hun er helt frisk. Etter flere år med magesår. Det er Jesus. Det er typisk Jesus. Han gikk omkring og gjorde vel og helbredet. Alle, står det. Ikke halvparten. Alle. Takk, Jesus. Og han er den samme i går og i dag. Han er den samme her i kveld. Sånn når han gikk omkring. Og i kveld så tror jeg Gud, eller tror jeg at hans kraft vil gå ut fra han i samme stund. For det står det. Det står at det gikk en kraft ut fra Jesus i samme stund som helbredet den syke. Og det vil ikke være lange bønner. Jesus sa, vær helbredet. Og det gikk en kraft ut. Og han er jo den samme her i kveld, venner. Så jeg tror at Jesus vil betjene oss her i kveld. Ikke med overtalende ord fra meg, for det funker ikke. Det virker ikke. Men ved den hellige ånds kraft og ved sitt ord, så vil han betjene oss og helbrede oss. Og til dere som sitter hjemme i stua, dere som følger med hjemme på skjermen, Jesus sa, kom til meg, alle dere som har tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Han er her, og han er hos deg ved sin gode hellige ånd akkurat nå. Og uansett hva ditt behov er, så vil han helbrede. Han vil hjelpe i denne stunden. Er du sikker på at han vil helbrede? Ja, like sikker som jeg er på at han vil frelse, så vil han også helbrede. For opphavet er i korset. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på han, og ved hans sår har vi fått legedom. Og jeg lurer på, er det noen som enten sitter her i salen, er det noen som sitter hjemme i stua, eller hvor det måtte være, og sliter med hodeplager? Det kan være migrene, det kan være andre ting av mer alvorlig karakter. Jeg tror at Jesus vil helbrede. Sliter du med lungeplager, enten det er diagnose eller bare utfordringer med lungene? Jeg tror at Jesus vil helbrede. Er det folk som sliter med plager i levra? Jeg tror at Jesus vil helbrede. Og jeg ber at akkurat nå, Jesus, så kommer du med din kraft, Herre. Du kommer med legedom, Herre. Både for oss som sitter i salen, og for den som sitter og ser på, Herre. Takk at du betjener akkurat nå, Herre. Du løfter av byrdene, du løfter av plagene, Herre. Sykdommer, smerter, diagnoser. Gå! I Jesu navn. Takk at du helbreder, Herre Jesus. Ære være deg, Herre. Vi tilber deg, Jesus, for legedom, Herre. Og du ser også de som står i kampfulle situasjoner akkurat nå, Herre. De som er rådløse, Jesus. Som ikke vet hverken ut eller inn, opp eller ned eller fram og tilbake. Som ikke har svar på sine spørsmål. Takk at du er veien. Du er sannheten. Du er livet, Jesus. Du gir åpenbaring. Du bringer forsørgelse, økonomisk ruin, du kommer med forsørgelse, Jesus. Relasjoner som er brutt og ødelagt, du kommer med forsoning, Herre Jesus. Å, du løfter av byrdene, Herre. Du som er Herren vår befrier. Vi tilber deg, Jesus. Vi tilber deg, Jesus. Skal vi reise oss opp? Og så tilber vi Jesus. Takk, Jesus. Vi har vært med på en sterk kveld her på Dal Gjestegård. Vi har kjent Guds nærvær under sterk lovsang, også sterk forkynnelse, profetisk forkynnelse. Og jeg er sikker på at du som har fulgt med i kveld gjennom TV Visjon Norge, du har fått mat, du har fått styrke, legedom. Og jeg vil bare
si nå, før vi fortsetter. Tusen takk til alle dere som har vært med og så inn i kveld for denne produksjonen som betyr så mye for oss å få på lufta sammen med IKAI her i Norge. Og du som enda ikke har hatt muligheten i kveld til å så inn, du kan bruke VIPS-tjenesten på 22 10 10, eller SMS-tjenesten med kodordvisjon til 22 10, eller du kan ringe telefonen 32 21 13 13. Takk for at dere står med. Alle beløp betyr noe, vet du, for oss. Og nå er det slik at forsamlingen der inne blir betjent, og vi har den forståelse og respekt for at de gjerne vil slippe å tenke på at de er på TV. Men her fortsetter vi allikevel. For den siste timen i kveld så er det Martin Gelein som er programleder. Han har da en studiosetting som begynner her, i forhold til at det skjer så mye inne i møtesalen enda. Men da får vi musikk nå, og så kan du bruke da disse forskjellige plattformene som kommer opp på TV for å være med og velsigne denne produksjonen. Og Gud velsigne deg. Så vil jeg også si at i morgen klokken 10 er du velkommen hit. Da er det Martin Geleid som taler Guds ord. Det er seminar klokken 11. Og møte igjen klokken 19 i morgen kveld her, som går på lufta klokken 20. Men altså den siste timen blir ledet av Martin Geleid. Men nå får vi med musikk. Tusen, tusen takk for at du står med oss. Amen. Ja, velkommen her til studio i møtesalen her på Dal Gjestegård. Og vi har hatt et herlig møte. Jeg håper dere har vært med oss i sendingen. Og Den hellige ånd har virkelig vært i stede her, både under lovsangen, som dere hører fremdeles, og under Dag Øyvind Juliussen sin forkynnelse. Og nå har vi en time foran oss her i studio, og jeg har med meg to gjester fra IKAIs forkynnerteam. Og det er Svein Egil Fikstvedt, som er pastor og evangelist og grunnlegger av misjonsorganisasjonen Mission Alliance. Og så har jeg Ragnar Hatlem her på min venstre side, som er jurist og har jobbet som politimester. Du har vært forsker, og du er også forfatter. Så velkommen til dere. Og jeg lurer på, hvilke inntrykk sitter dere igjen med etter konferansen så langt? Ja, du, er så langt så veldig, veldig bra, jeg må si det. Å høre på Jørgen Byler i to møter har vært fantastisk. Han har levd i mange, mange år i Israel, selv om han er fra Tyskland. Han er jo den internasjonale lederen for IKAI. Mm. Og det han har å bringe av undervisning og forståelsen for Israel og det jødiske folk er fantastisk. Så jeg håper at folk har fått det med seg. Hvis ikke, må de bare finne det på YouTube eller opptak et sted, altså. Ja. For det var bare så fantastisk. Ja. Og jeg må få si, lovsangen er det beste jeg har hørt på mange år, altså. Det var helt nydelig å høre den lovsangen og være med i tilbedelsen. Ja, vi har vært velsignet så langt, altså. Det lover bra for fremover. Og vi har jo to møter igjen med Byler, så det gleder meg til å høre hvordan man skal bygge det her opp til et klimaks. Absolutt. Mm. Det er så viktig undervisning å få med seg for de som har et seriøst forhold til Bibelen, rett og slett. Ja. Og så vil ha forstå Guds frelsesplan. Mm. Ja. Og Ragnar, hva sitter du med igjen etter? Jeg har ikke så mye å legge til. Jeg slutter meg bare til Svein Egil, tror jeg. Så det har vært en opplevelse for meg også. Og veldig trivelig menneske og likesinnet folk. Som ønsker å gjøre noe for Israel og Guds frelsesfolk. Så halleluja. Ja, halleluja. Ja, det er et hjerte som banker her. Vi kjenner vi har det samme hjerte. Du har jo en litt, hva skal jeg si, uvanlig bakgrunn. Hva er det som ligger, hvordan begynte ditt engasjement for Israel? Hvordan henger det sammen? Ja, det var ikke Bibelen som gjorde mitt engasjement for Israel. Det var det ikke. Jeg begynte egentlig en helt annen vei med å samle inn fakta gjennom helt tilbake til 4000 år for å finne ut hva det egentlig dreide seg om. Så jeg holdt på i mange år å samle inn informasjon
som en etterforskning, kan du si, hvor du får et puslespill med millionvis av brikker. Og så begynner du å sette sammen det, og så ser du om du finner noe. Hvilke bilder du finner eventuelt. Og det trigget meg voldsomt, fordi jeg fant et veldig klart bilde, helt uventet for meg. Og det igjen ga mange nye spørsmål, spesielt knyttet til det hatet og den blindheten som er i forhold til Israel og jødefolket. Og jeg tenker jo matematisk, jeg tenker liksom facts, historikk og folkerett. Og jeg kunne ikke finne ut motivet for det hatet, altså drivkraften bak det hatet og den blindheten. Og la oss liksom gjøre det veldig kort her. Du kan si at hvis jeg er jo vant med sånn bevisvurderinger fra politi og som advokat gjennom en rekke år. Og hvis jeg legger godviljen til, så finner jeg da drivkraften bak, la oss si, 30-40% av hatet, av blindheten i verden. For dette her er jo, det er ganske åpenbart fakta, historikk og folkerett. Og da står man med et vakuum på en 70%, 60-70%, 80%. Og spørsmålet er jo da, hva gjemmer seg bak det vakuumet? Og her kommer jo selvfølgelig Bibelen inn, og det gikk lang tid før jeg skjønte det, at jeg måtte ty til Bibelen for å forklare det. Ja, det gjorde jeg. Jeg hadde nok en motvilje også. Ja. Men så ser jeg jo selvfølgelig at det dreier seg om Guds frelsesplan, og at de onde kreftene, djevelen, vil forpurre, vil for enhver pris stoppe Guds frelsesplan med jøden og Israel. Så han kommer inn i de 60-70-80% som er vakuumet her. Og da fant jeg opp Bibelen på en annen måte. Sånn? Så det går an å komme inn og bli en troende kristen på mange måter. Men vi kristne, vi må ha defektsene og historikken, og det er veldig viktig hvis vi skal nå noen vei. I kombinasjon selvfølgelig med Guds ord og alt det. Så fint å høre, Ragnar, og vi er så glad for å ha deg med på teamet. For at vi kan utfylle hverandre, og din kompetanse er jo helt unik. Takk til sammen. Og Svein Egil, du har vært pastor og evangelist, og har du alltid vært glad i Israel, du? Ja, det må jeg si. Jeg har alltid regnet meg som Israel-venn, men jeg kan kanskje si det sånn at jeg tidligere var en slags passiv Israel-venn. For hele mitt voksen liv har jeg tilhørt den pinsekarismatiske delen av kristenheten, og Israel-møter har man fått med seg litt av rundt omkring. Men det var mer overgitt, tenker jeg, til liksom de som er spesielt interesserte, kanskje ekspertene. Men de senere år så har jeg den interessen vokst kraftig, for jeg ville finne ut av mer, både ut fra rent teologisk, altså frelseshistorien, hva den har å si, hva sier Bibelen om Israel og det jødiske folk. Og så må jeg også si at noe som har hjulpet meg kraftig på den andre sporet, det er nettopp boken til Ragnar Hatlem, som er helt spesiell, som handler om altså Israels historiske og legitime rett til sitt land. Så jeg synes at de to sporene passer veldig godt sammen, faktisk. Det teologiske og det historiske, juridiske, politiske sporet. Ja, det har jeg vært glad for egentlig mange ganger, at det bare er en sånn bibelsk sannhet som du heier på, og så høres det helt ulogisk og urasjonelt ut, men det er virkelig grunnlag både i historien og i jussen og på alle områder politisk for å støtte Israel. Ja. Det er slik at det er sånn som jeg ser det i alle fall, så er jo fakta og historikken og gjerne det folkerettslige, det er med å utfylle, altså det er en interaksjon mellom Guds ord og fakta og bevisene, sant? Hvis du bare har det ene, så er ikke det fullstendig. Du må ha fakten også, og historikken for å kjenne Guds ord, og det vil også styrke deg, for dette her er sannhet det dreier seg om. Ja, det er det. Fantastisk, så spennende å høre. Det er spennende, og det burde være det mest naturlige tingen for en kristen som har seriøst forhold til Bibelen.
ha dette forholdet til Israel og være engasjert på et eller annet vis. Ja. For men når du ute som evangelist, du har jo korstog, kanskje ikke kaller det korstog, men kampanjer ja. I flere ulike land, har du ikke det? Jo, ja. Hvilke land har du? Jeg har vært en del i Burkina Faso gjennom årenes løp. Ja. Nepal, det har ikke vært åpen korstog eller kampanje i Nepal, for det er ikke helt lov. Mm. Men Sri Lanka og egentlig flere land gjennom årenes løp. Spennende. Uganda blant annet. Men er det mulig å forkynne, ha noe med Israel å gjøre i den type forkynnelse? Det tror jeg absolutt det er. Jeg har ikke hatt mye av det, men jeg tror jo at det er så viktig å nå frem til pastorene på sånt. Ja. Du kan ikke dra til muslimsk land og preke veldig mye om Israel, men å skape den forståelsen blant pastorer og ledere er jo kolossalt viktig. Mm. Og det har ikke gjort mye av, men det bør skje. Nå har vi jo en pakistansk kirkeleder her i salen som hadde plantet over 900 menigheter ja. Som står for Israel, og det er spennende. Så har jeg snakket med han ønsket å komme på Løvehyttefesten og med en pakistansk delegasjon, men det er vanskelig da i forhold til utreise og innreise og alt det her, men det er spennende å se at det er en oppvåkning i den muslimske verden. Det er faktisk oppvåkning blant kristne i den muslimske verden for dette som Israel gjør, og det er på tide, og det er fantastisk å få lov til å se. Så må vi bare si at det vi har hørt nå, frem til nå på konferansen her, hva som skjer i Israel, og den oppvåkning som skjer, veksten av messianske forsamlinger for eksempel, er fantastisk. Mm. Og så jøder fra Ukraina, jøder fra Etiopia og andre steder, som til stadighet kommer tilbake og flytter hjem til sitt hjemland og til sine røtter. Ja. Det er å se det profetiske ord bli oppfylt fra våre øyne. Ja, virkelig. For meg så er det ikke noe mindre mirakuløst det som skjer i våre dager enn Exodus, eller hjemvendelsen fra eksil i Babylon. For det er helt, så helt umulig ut den gangen, og det så like umulig ut nå. Absolutt. Og nå har det kommet 30 000 jøder hjem siden krigsutbruddet i Ukraina. Fra Hviterussland, Russland og Ukraina og Moldova. Og nå er det jo en ny operasjon på gang med å hente ut de siste 1000 jødene fra Etiopia. Og det er jo spennende at vi får lov å være med på det her. Ja, og det er noe som IKAI har vært sentral aktør i gjennom mange, mange år. Mm. IKAI har vel vært med å hente hjem over 160 000 jøder. Over 65 000 er det. Ja, ikke sant? Det øker på. Og øker nesten med tusentallet på hver dag, vet du. Øker på hele tiden, vet du. Og det er fantastisk da, at man kan få lov til å være en del av det som er en del av Guds plan. Mm. Ja. Ja, det er spennende. Du har hatt seminar i dag, og skal du ha seminar i morgen klokka 12? Kan du fortelle kort om det? Det er ikke så lett å være kort når du er lang, men... Det jeg kan si, det er jo at det omhandler ganske mye, og det går jo på egentlig, i morgen så skal jeg snakke en del om det forvandlingen som skjedde i forhold til Israel, i forhold til FN, ja. Hvor man tok en U-sving i FN fra 1969. Mm. Så blir det opprettet et nytt folk som kalte det palestinske folket. Og som hadde rettigheter til Palestina. Mm. Som en fullstendig forvandling fra før, hvor man kalte de for arabere. Ja. Og innbyggerne i arabiske områdene, og de arabiske flyktningene, og så videre. Mm. Men så kom denne forvandlingen i 1969 med den første resolusjonen i FN. Ja. Og så kom det resolusjoner om at sionisme er rasisme i 1975. Ja. Og så fikk de større og større rettigheter til fortrengsel for Israel. Mm. Og det som er viktig å forstå i utgangspunktet, at jeg tror ikke at at FN er noe juridisk organ. Nei. Det er det ikke. Det har hverken en lovgivende forsamling, en dømmende myndighet på noe som helst måte. Mm. Det eneste de kan bestemme over er egentlig sitt eget budsjett. Ja. Med mindre de har fått tildelt myndighet av medlemsstatene. Og det har de fått i en liten grad. Akkurat. Men folk og politikerne i Norge og ellers, de tror at FN har en slags juridisk autoritet av en eller annen art. Men det snarere tvert imot. Og i morgen skal jeg blant annet gå igjennom resolusjon 2334 fra 2016, ja. Som er en resolusjon som er helt annet enn folkerett. Det er altså en resolusjon som slår fast
det motsatte av det som rett og folkerett I forhold til Israel. Så det blir spennende. Jeg ser frem til det, for her det veldig mye å ta av I min bok, og jeg har foredrag på egentlig på alle disse tingene. Jeg har over 300 lysbilder på forskjellige tema om dette her greiene, så det vant ikke på det. Nei, så spennende. Ja, for mange når man hører om en FN-resolusjon, så høres det liksom ut som internasjonal rett. Men det ikke tilfelle. På ingen måte. I mange tilfeller så det det motsatte av folkerett. Ja, for det jo spesielt. Du kan se Saudi-Arabia og Iran og Nord-Korea sitte og fordømme Israel for å bryte kvinners rettigheter. Ja. Du kan si det en stor porsjon land I FN. Mm. Blant annet 57 muslimske stater som ikke erkjenner eller ikke anerkjenner Israel som en legitim stat og som egentlig helst ønsker at Israel ikke var der. Og det klart de skaper jo veldig mye opp I årene så har de på en måte involvert seg I mange av disse her møtene I FN organ I FN blant alle menneskerettighetsrådet. Og uttalelsen, det avspegler det. Fra 2006 til 2017 så hadde de fordømt Israel 51 ganger. Og hele verden for øvrig, altså 192 stater, hadde vel en fordømmelse på 48 ganger. Ja. Så Israel blir fordømt mer enn alle de andre statene til sammen I FNs menneskerettsråd. Og også I generalforsamlingen og sånn, vi kunne brukt mange lang tid på å finne frem til de tallene, men det taler jo for seg selv, egentlig. Kan du skjønne at de ikke ser det selv? At de har blinket ut den lille staten for så mye fordømmelse, når det masse diktaturer på alle kanter? Det da spesielt. Vi kommer tilbake til det jeg sa I sted, om blindheten og hatet, og som ligger I prosentene, det vakuumet på 60-70-80%, hvor de onde kreftene ute. Mm. Og det som så fascinerende for meg gjennom flere år, det har jo vært å gått inn I det, og så prøve å finne disse drivkraftene der. Mm. Finne ut hvordan intellektuelle folk, akademikere og alt, altså, la seg blinde. Jeg kjenner jo en akademisk verden som helt annerledes, hvor de lytter og hører og tar til seg kunnskaper. Mm. Men her det ikke sånn. Nei, det må nok bare forklares åndelig. Vi skal snart gå over til en sang, men til sist, Svein Egil, den messianske bevegelsen, den større nå enn den har vært noen gang siden Jesu apostelens dager. Og hva det som skjer? Ja, hva det som skjer? Man ser jo at det Guds ord som går I oppfyllelse, og det fantastisk, for at Gud har lovt å utgyde sin ånd over det jødiske folk. Og man ser liksom at det en gryende liksom, bevegelse på det. Ja. Og Jørgen Bühler sa I går, tror jeg det var, at han hadde vært nettopp på en stor messiansk samling I Jerusalem. Mm. Og det var den største messianske samlingen av Jesus troende jøder som han hadde vært den største siden Bibelens tid. Ja, og det sier jo alt. Ja, så få lov til å se det med våre øyne og være en del av det og heie på det og støtte det, det føles ut som et privilegium, det må jeg si. Og så den enigheten som finnes mellom messianske jøder og arabiske kristne I Israel jo også vakkert og fint å se. Ja, veldig fint. Ja, så vi lever I spennende tider, og det bare et privilegium å få lov til å være en liten del av det. Ja, det rett og slett. Tenk at vi lever I den tida, hvor jødene, det som profetert, og som har vært for så mange tusen år siden, og nå har de kommet hjem, Israel opprettet med Jerusalem som hovedstad, og nå begynner de å bli frelst I hopetall, som aldri før. Så fra år til år så dukker det opp nye messianske forsamlinger I alle israelske byer. Så jeg vet ikke for eksempel hvor lenge det til vi har en messiansk jøde I Knesset, og hvordan det rokerer på alle forestillingene våre. Det stemmer, og det jo en helt annen åpenhet også overfor det messianske. Det ikke så omstritt og hardt å få lov til å være messiansk jøde som det var før. Nei. Så man ser at jordsmånene må det myknes opp. Ja. Og jeg mener jo faktisk at det arbeidet som IKA har gjort I over 40 år, har vært med å mykne opp det jordsmålet. Det jeg ikke I tvil om. Nei, det sterkt altså. Det var som Dag Øyvind Juliussen sa I dag om at når vi startet I 1980, så var det mye motstand.
Men I fjor på løvetefesten så står Israels statsminister og takker oss for kjærligheten. Jeg har aldri hørt en statsleder eller noen minister I noen land takke noen andre for kjærligheten noen gang. Og så står han der med kipan på hodet, den første israelske statsminister med kipa, og takker oss for kjærligheten. Så det jo noe som funker her. Det sterkt. Men takk til dere. Og kos dere videre på konferansen og lykke til med foredraget I morgen. Så skal vi gå over til en sang, og så får jeg nye gjester om et øyeblikk. Da har jeg med meg Reidar og Rita Valvik fra Mandal, som IKAI-medarbeidere. Og med her på konferansen for... Ikke for første gang. Og hvilke inntrykk sitter dere igjen med etter konferansen? Det veldig bra. Det en... Eller ikke etter konferansen, men etter konferansen ja. Så langt. Ja, nei, det har vært veldig bra. Vi har vært her siden torsdag. Og det et nærvær av Gud og en lengsel etter å få tag I mer av Gud. Og få tag I mer av kunnskapen om det Bibelen sier om Israel. Ja. Og Midtøsten. Så det veldig oppmuntrende. Muntrende å være her, og muntrende at Visjon Norge med og sende. Og... Ja. Så jeg veldig glad for det. Det veldig bra budskap. Mm. Så fint. Ja. Vi har samlet en god flokk her, og det jo fantastisk at vi har med dere seere. Tusenvis av mennesker der ute. Det jo stort for oss I IKAI å få lov å være på lag med TV Visjon Norge. Så det vi stolte over. Og Rita, sitter du igjen med noe inntrykk så langt? Ja, jeg synes det veldig fin lovsang og fine taler, og det litt herlig når en på en måte fokus I Israel, at den har, sant, du har evangeliet, frelsen, Jesus og Guds nærvær. Mm. Så nå har vi akkurat avsluttet kveldsmøte nå, veldig, og det har jo dere fått sett, og veldig herlig Guds nærvær. Ja, det liksom, en fin atmosfære her. Ja, litt sånn å bare, å Gud, det godt å bare være I ditt nærvær. Sånn enkelt, ikke noe sånn bare herligt. Ja. Jeg tok meg selv I å ta noen dansetrinn bak her I sted, for det var en foran meg som danset, så det var nesten vanskelig å sitte stille. Og dere, hvor lenge har dere vært engasjert I IKAI? Jeg har jo akkurat kommet med på laget, dere har vært I mange år. Ja, vi hadde vel første ungdomsturen til Israel I 2018. Mm. Ja, vi hadde det. Da hadde vi med oss 25. Så jeg tror de fleste hadde ikke vært I Israel før, og så etter hadde vi, var vi I gruppa på 36. Så egentlig til sammen da, på de to årene, så har vi cirka 50 stort sett ungdommer som ikke hadde vært I Israel før. Så det var veldig, veldig herlig. Fantastisk. Nå har vi jo hatt litt opphold nå, ja. Men ja, kommer sterkt tilbake igjen med ny ungdomstur, men det har vært veldig fint de vi hadde da for et par år siden. Så fantastisk. Mm, ja. Så det var inngangen deres med de ungdomsturene. Hvordan hang det sammen at dere kom på det? Nei, vi ble utfordret av Gøyvind egentlig til å ta noen ungdommer ned. Og jeg har jobbet med ungdom I mange år I forhold til misjon og misjonsarbeid. Ja. Og nå får en cirka... Ja, det var når jeg var 40 år da, så det noen år siden nå da. Men da fikk jeg... En tur til Israel av ungene mine og kona mi, de hadde spart penger. Ja, ja. Så jeg skulle reise til Israel, og jeg tenkte, ja, så bra da. Mm. Og jeg hadde hørt mye om Israel, og hadde lest en litt om det. Mm. Men når jeg kommer og lander på flyplassen I Tel Aviv, så opplevde jeg bare at dette Guds land. Dette et annerledes land, det et plass som på en måte Gud har lagt sin velsignelse over. Mm. Og det skapte en veldig nysgjerrighet på hva egentlig dette her for noe. Og jeg har lest mye og studert og finnet ut ting og vært på ture og vært nede mange ganger etterpå. Og Gud gjorde noe hjertet I forhold til Israel og jødene og det landet. Og det jo sånn kjærlighet du har fått I hjertet som du på en måte... Ja, det jo som... Etter du har vært der nede og hatt en del av det, så blir det en del av hjertet din. Ja, det gjør det. Og det fantastisk. Og det gjør at den blir hardt engasjement og ønsker å ta unge mennesker ned. For jeg ser jo at det bildet jeg har av Israel nå, kontra det kanskje mange unge mennesker har, veldig annerledes. Ja. Fordi at de sitter med en annen informasjon enn det jeg gjør. Mm. Og det litt av vårt engasjement at vi ønsker på en måte å formidle den kunnskapen vi har fått med å ta unge mennesker ned til Israel og vise dem hva virkeligheten Fantastisk. Og det klart, det litt absurd når du snakker om, når mediene snakker om terrorstaten, og de snakker om Israel som en okkupasjonsstat, og ditt og datt, og det første du møter når du kommer på flyplassen, det shalom. Ja, ja. Og da det jo bare å hilse igjen shalom, Guds fred.
Så og det litt sånn tankevekkende. Og ofte når en tilbakemeldingen fra ungdom så det der at de opplever fred når de var i Israel. De opplever kjærlighet til landet. De opplever en relasjon til et folk. Og at det et land som har opplevd veldig mye vondt. Ja. Og det fantastisk å kunne ha unge mennesker med på. Samtidig som vi har lovsangsfester, vi har vært og sett Gordon Golgata, vi har vært på Oljeberget, vi har gjort veldig mange ting der nede. Vært på båttur på Genesaretsjøen. Du får være noen av de plassene både Jesus var og historiens oppa på mange måter kommer ifra. Og det er spennende. Så jeg er veldig begeistret og gleder meg for det som ligger foran. Så fint. Ja, Reidar er med i Kais Brekynner-team, sammen med Liv som leder møten her, og Maria som leder lovsangen, og Svein Egil Fikstvedt og Ragnar som har i stad. Og du, Rita, du leder bønnearbeidet til IKAI. Hva består det i? Ja. Og hvorfor er det viktig å be for Israel? Ja, nå har jeg... Det begynte egentlig... Eller, sant, vi er jo... Når jeg er glad i Israel, så er det jo naturlig å be. Og så var det liksom, kom det noen tanker. Ja, kanskje vi... Ja, er det tid for å på en måte, vi ber jo ikke, men sant, skal vi gjøre det litt mer sånn, formalisere det litt, og gjøre det litt, åpne bønnemøte for alle som vil. Så nå i 1,5 år så har vi hatt online bønnemøte, alltid første onsdag i måneden fra 6 til 7, så det er liksom fast, og så er det alltid spennende. Jeg har holdt på nå i 1,5 år, og det er sånn, vet aldri helt hvem som kommer, og om det kommer noen, hvor mange som kommer. Så det er alltid spennende når en logger seg på og ser hvem som kommer. Men det som er herlig, det er sant, alltid litt sånn teknisk og sånn og sånn, hvordan virker lyden og alt dette her. Ja. Men når vi er i gang, så er det herlig, for det er det folk jeg gjerne aldri har sett før. Bare fra mange plasser i landet. Sant? Å, du bor der, du bor der. Og så begynner vi å be, og så kjenner vi at, vet du hva, vi er i enhet, vi er i fred, vi har tro på Jesus, og er glad i Israel, glad i jødene, så det er herlig å be. Så jeg vil si det at det oppleves som, om vi sitter i hver sin stua rundt i landet, så oppleves det som om 2 eller 3 er samlet i Jesus navn, så er han midt iblant oss. Så herlig. Så det er veldig, veldig oppmuntrende å være med og be, det er det. Så hvis det er noen der hjemme som ser på TV som har lyst til å være med på bønnemøter med deg og med IKAI, hvordan går det frem da? Nei, altså det er jo link via enten Facebook eller Israelvenn. Så det er veldig greit å bare gå inn, eller så kan en skrive seg opp at en ønsker fast, for de ser bønneemnene, det vi ber for, vi har forskjellige ting hver måned vi ber for, det kan en få tilsendt på mail, og kan liksom logge seg inn på det for å bli med. Og så er det ikke sånn at hvis du er med en gang, så er du forpliktet, liksom, nå er du... Det er frihet. Kom når du vil, og av og til sier noen, å, jeg må gå etter en halvtime, så det er greit. Altså, det er, ja, det er herlig å være med og be. Det er så det. Fint. Så hvis du vil være med på bønnemøter med IKAI, så kan du gå inn på nettserver på Israelvenn og registrere deg der, og så vil du finne den informasjonen du trenger. Ja. Og Reidar, vi går mot slutten nå. Som forkynner og sånn, om Israel, og hva ligger øverst i hjertet ditt? Det som ligger øverst i hjertet, det er å formidle noe av Guds hjerte for Israel og for jødene. Ja. For det at jødene er Guds øynestein. Mm. Jødene er et folk som har hatt mye vondt, men samtidig som Gud elsker. Og Gud elsker sitt folk. Og... som forkynner så ønsker jeg å formidle noen av de hemmelighetene med å velsigne Israel. Mm. Velsigne jødene, og velsigne det Gud har gjort gjennom dem, og være takknemlig. Og det er jo det å formidle Guds kjærlighet til jødene. Mm. Og så er det jo litt sånn, jeg vet ikke om du har sett disse bildene, eller noen ganger som du har sett på sånne bilder med mange prikker. Og så kan du sitte og se inn i bildene, så ser du ikke hva det er for noe. Nei. Og så kan du, ja, men bare kikk litt nøyere. Bare se litt inn. Bare prøv å snu litt på, ja, kikk litt. Og plutselig så kommer det et bilde ut av de prikkene. Mm. Og sånn opplever jeg noe av det når det gjelder Israel og dette med jødene. Hvis du får informasjon om de rette tingene, så plutselig ser du det. Mm. Ja, men det er jo en tråd gjennom Bibelen. Det begynte jo med Abraham, og det slutter med evangeliet og det som skjer. Så det er en tråd gjennom det. Og det er vanvittig spennende. Vanvittig spennende å kunne formidle en enkel budskap om at Gud ga et oppdrag til et folk.
Og frelsen kommer fra jøden, som Jesus sa. Fantastisk. Det en historie, det en sammenheng, det noe som begynte flere tusen år, og så holder det på enda. Og det som også fascinerende, som brenner i mitt hjerte, det å formidle noen av de ordene, at Guds ord, det fullbyrdes den dag i dag. Når du ser det som skjer rundt i Midtøsten, at de profetiske ordene går i oppfyllelse, så blir du nesten rørt av det. Når jødene kommer igjen fra land på land på land, og folk skjønner ikke hva skjer for noe, kommer til et lite område. For det Gud står bak ditt løfte. Og Gud står bak sitt ord, og han vil fullbyrde det. Og det synes jeg fantastisk. Ja, og så gir det jo, det er jo min historie. Det gir jo håp for oss alle. Ja. For alle bønnebarna våre. Og jeg tenker, når hvis Gud kan være trofast mot Israel, og tenker hvis han kan få hjem alle de som ikke tror på han en gang, hvor mye mer skulle han ikke få hjem våre barn, og de som vi er glad i. Tror du på vekkelse? Jeg tror på vekkelse, og jeg tror Gud kommer til å gjøre noe i landet vårt, og i Europa og i verden. Ja, og jeg tror at det en kobling gjennom Israel og gjennom det som skjer i Midtøsten. Det henger sammen. Jeg brenner for misjon, jeg brenner for at alle mennesker skal få møte Jesus. Misjon er noe som ligger på Guds hjerte. Mm. Så det kan gå hånd i hånd med det å velsigne Israel og drive med arbeid som vi driver, for det henger sammen. Mm. Lykkes vi med å velsigne Israel, så tror jeg vekkelsen er sammen. Du ser det gang på gang. Jeg har vært det gang på Løvhyttefesten borte i Jerusalem. Og der klarer det å komme der tusenvis med mennesker, både fra Sør-Amerika, fra Kina, fra forskjellige plasser i verden, hvor det er store vekkelser. Og da ser du det igjen. Gud, når Gud sender vekkelser, så sender han også en kjærlighet til Israel og til jødene. Og det henger sammen. Velsigner du Israel, så vil det også bli en velsignelse i både menigheter og i kristne virksomheter. Så det henger sammen. Vi skal få være med og bygge Guds rige, med å bygge menigheter, vi skal være med og misjonære, og nå ut med evangeliet med misjon, og vi skal velsigne Israel. Mm. Det henger sammen. Og når det henger sammen, så tror jeg Gud velsigner det. Mm. Så det tror jeg noen av nøkkelene. Så herlig. Ja, veldig herlig. Så jeg gleder meg over det som ligger foran. Jeg tror Gud kommer til å utøse sin ånd i den tid vi lever. Og jeg tror vi lever i en tid hvor det er spennende ting som vil skje. Mm. Og jeg tror vi lever i en tid hvor vi trenger Gud. Om vi tenker at ja, men det var noe for gammelt. Nei, vi trenger Gud mer enn noen gang i den tid vi lever nå. Og det er min oppmuntring som forkynner og sier at vi trenger Gud. Og du som ser på dere, du trenger Gud. For det kommer til å bli tøffere tider i vente, og da trenger vi Gud. Og Gud er en som svarer bønn. Gud er en som ønsker det beste for alle mennesker. Så rop på han, og han vil svare deg. Han vil forkynne deg store, ufattelige ting. Ting som du ikke kjenner. Ja. Så hva er det vi trenger? Hva er det du trenger? Mm. Roper han. Så vil han komme og svare det. Så vil han fortelle deg ting som du aldri kunne drømt om. For Gud er Gud. Mm. Og Gud står bak sitt ord. Det står i Jeremia at han våger over sitt ord. Mm. Og det er et fantastisk spennende ord. Mm. Tenk at Gud våger over sitt ord. Ja, han våger over det. Ja, vil jeg si for noe? Mm. Jo, han vil fyrbøde det. Ja. For han foregår med det, så vil det fullbyrdes. Og så må vi bare ta ordet til oss. Og det er vi oppmuntrer i kveld. Ta Guds ord til det. Ja. For Gud våger ordet sitt. Og han vil fullbyrde det. Så vi må bare kunne ta imot ordet. Mm. Og så står Gud bak det. Det er fantastisk. Ja, det er fantastisk. Gud vil gjøre det som han har tenkt, og det har han vist gjennom historien. Så det er egentlig ikke spørsmålet. Spørsmålet er om du skal få del i det. Og det inviteres vi til, og det kan vi fordele av bare nåde. Men dere har barn her, dere jo, ungdommer. Ja, vi har tre ungdommer med. Ja. Vi har det. Så de er interessert i Israel, de jo? Ja, de er det. Ja, de har det. Jo, ja. Det, når han eldste sønnen vår, han var veldig, veldig pådriver for dette med Israel. For, ja. Altså, han pushet oss, nå må vi til Israel, nå må vi til Israel. Ja. Så han pushet veldig på det, så de er... Ja, vi er vant med det. Det er helt naturlig hos oss å velsigne Israel. Og ja. Så det er veldig, veldig herlig. Så når dere lager ungdomsturer i fremtiden i IKA-regi, så har dere med deres egne ungdommer? Ja, de har vært med. De har fantastisk. Vært med. Ja. Så det er veldig, veldig herlig. Så spennende. Og videre i konferansen, hvordan tror dere det kommer til å utvikle seg? Tror dere kommer til å ha en fin tid her? Ja, jeg tror det. Jeg kjenner liksom det at det er... Det er liksom noe som rører seg, og det som jeg kjenner på, hvis jeg kan ta tilbake litt til det med bønn, at det er
når en ber for Israel, så det på en måte det litt en jobb, men så blir en velsignet. Så det sånn litt sånn, det herligt. Men så det sånn, Paulus, det har vært litt om Paulus i konferensen nå, og han sier det i Romerne 15, han sier, kjemp sammen med meg i deres bønne. Og det et sånn, litt sånn profetisk for oss, at ja, der er en jobb å gjøre, det liksom, Gud har gjort det, Gud har gjort det ferdig, men han trenger at vi løfter vår røst og ber for Israel, ber for jødene, ber for situasjonen i landet og det jødiske folket rundt i verden, og alt som skjer med at de kommer hjem. Så det en sånn en utfordring om sånn liksom som Paulus, kjemp sammen i dine bønner, og det koster jo noe. Det er på en måte, det koster noe, men det velsigner. Og så har jeg veldig tro på at når vi sitter helt vanlige folk, ikke noe sånn ekstra lærde eller veldig flink og kan alt liksom sånn på stellen med Israel og sånn. Men vanlige folk, glad i Jesus, ydmykt hjerte, så kan vi be, og så tror jeg at bønnesvaret, hvis vi ber om fred for Jerusalem, så tror jeg at det er med og ber, altså løfte byen, folket, ja, og landet. Så det er, men det er litt sånn, jeg er oppmuntret, men så er jeg litt sånn, ja, det, sant, der er mange flere som skal bli reist opp til å være med og be bønnen, sånn og den sånn, det trenger vi alle over, så, og jeg tror Gud på en måte er litt sånn borte i noen til, nå er det tid for å bli med og be enda mer for Israel. Så fint, Rita. Og vi er så glad for at du er med og leder det arbeidet. Og du der hjemme, jeg bare lyst til å oppmuntre deg der du sitter og fortsette å be. For Jesus forteller jo en lignelse for at de skulle be og ikke gå trette. Så det er jo åpenbart det at det er en kamp det med bønnen. Og det kan bli slitsomt, det kan være vondt og det kan være vanskelig. Men nettopp derfor så har Jesus oppfordret oss til å fortsette å be. Og for deg som ber på barna og barnebarna dine, så har jeg lyst til å minne deg på at Gud er trofast, han som ga løftet. Og han ser til barna dine. Og han som klarer å føre millioner av jøder tilbake til landet sitt, som ikke tror på han, han har makt til å svare på dine bønner. Så Gud velsigne deg. Da vil jeg takke dere for at dere var med i kveld, og så skal vi kose oss videre og ses under konferansen. Og takk til dere som har vært med oss i studio. I morgen så er vi på han igjen fra 8 til 11. Og vi ser frem til å høre Jørgen Buhler, som skal tale og være med i lovsangen, og ha en sending her fra studio i etterkant i morgen. Så da setter vi over til en sang, og så takker vi for i kveld. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, guess what?